Hei du, det var en utrolig bra klipp her. Hvis du kan si noen ord om Er du rørt? Ja, det føles utrolig deilig. Ja? Jeg tror det. Ja, det bra. Så veldig bra. Lettelse. Så nå skal det ha drekkast. Åh! Det må vi sensurere. Du skjønner at det her må ut på Facebook etterpå. Dere var akkurat på Facebook. Ja, det var akkurat.